Det tramper så jævlig hardt i den gangen utenfor. Og jeg bare, hva er det som skjer? Og så hører jeg, og da begynner det sånn, dun, dun, dun. Det ikke sånn hyggelig bang, sånn, dun, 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 dun. Det sånn, bum, bum, slipp meg inn. Det som et troll. Å, fy faen. Og jeg bare, å nei, nå kommer trollet fra Gudbrandsdalen og tar meg. Velkommen til sofaen, Rebecca. Takk skal du ha. Dette er din første episode alene med wow! meg. Er det skummelt? Nei. Har du noe å si, Nusken? Helt sumis, det passer kjempebra akkurat nå. Jeg tenker at sette seg til rette. Snakk om dagen i dag først. Hvordan våkna du opp i dag? Det var kaos. Det var faktisk veldig rart, og jeg måtte nevne det igjen. Ja. Men altså, jeg så på Ruter-appen at det sto noe sånn plattform C er endret eller noe sånt nå. Ja. Og når jeg bytta da til, jeg pleier å ta T-banen til jobb, og når jeg bytta til buss, så kom det ikke opp. Så jeg tenkte, ok, da gjelder det T-banen. Men plattform C ga jo ingen liksom ingenting mening for meg. Nei. Så jeg tenkte sånn, ok, da tar jeg en T-bane tidligere, sånn for å rekke jobb i tilfelle jeg går feil, og så kan jeg finne ut av det. Og så ender det jo med da, når jeg våkner, jeg hadde på to alarmer, at jeg slumrer. Ja, når klokka skulle du stå opp? Egentlig 6:30. Ja. Og så skulle jeg ta T-banen 6:55, så jeg hadde 35 minutter på meg. Ja. Og så våkner jeg da 6:55, at det var helt random, og så bare, men i all verden, hva er det jeg driver med, liksom? Og jeg hadde da slumret i søvne, men allikevel så har jeg vært helt våken, for jeg husker detaljer alt. Ja. Så jeg har liksom slumret på pur faen da, eller? Jeg vet ikke. Djevelen inni deg føkket opp da. Ja, jeg vet ikke, og jeg visste jo at jeg skulle opp i dag og måtte opp da og sånne ting, men nei, jeg vet ikke. Nei, fordi jeg føler i dag har vært en sånn der tung dag. Mm-hmm. En skikkelig tung dag. Jeg føler sånn det er fordi mørketida, men jeg føler alle også har lagt ut i dag sånn der, ah, fy faen for en jævla møkka dag, og jeg våkna opp og var flyforbanna av pur faen. Jeg dro på treninga og tenkte sånn, enten så må jeg dra, eller så kommer jeg til å bli sinnet for at jeg ikke drar, og da er jeg sur fra før, og så hvis jeg drar så kan jeg i hvert fall, åh, snuske. Ja. Han står og kuker med ringlighten. Ikke stil på innstillingene nå. Snusken. Du. Hallo. Koser seg. Han jobber her. Jeg tenkte sånn, da må jeg bare bruke sinnet mitt på, på vektene. Mm. Og det lønte seg det. Men jeg vet ikke hva det er, men jeg er bare skikkelig irritert til det. Sånn, ingenting. Det er mandag. Det er mandag. Men en mandag pleier å være en ganske bra dag for meg, men ikke i dag. Nei, jeg er ikke noe mandagsmenneske. Nei. Det skal sies. Men det kan ha noe med at vi var jo, vi hadde jo langhelg, for å si det mildt. Det er sant. Vi hadde to søndager. Ja, fordi uka, eller sånn, på onsdagen, for meg da, så var jeg på Kendrick Lamar-konsert, som var en veldig bra konsert, synes jeg, personlig. Selv om jeg ikke kan alle sangene utenat, så var det, det var bra show. Mm. Og da tenkte jeg at jeg ikke skulle drikke så mye, men som regel da klarer jeg jo ikke å holde meg til en øl uansett. Men jeg var ikke full, fordi når jeg våkna, jeg var bare sånn godbrisen, så når jeg våkna. Så ja, det var faen av det. Vi skulle jo til Trondheim dagen etterpå. Ja. Men jeg var ikke fyllesyk, men jeg klarte ikke å stå opp. Nei, stemmer det. Fordi vi to dro jo til Trondheim sammen med Cola. Det kan jeg si nå. Annonse, jeg var der, men det er ikke noe annonse at jeg snakker om det nå, bare så det jeg har sagt. Og så skulle vi være der på en sånn secret session med Ylva og Stig Brenner som spilte. Og da skulle vi ta flyet 11:00 eller noe sånt. Ja, det var rundt 11. Ja, 8:08 eller noe. Ja, ja, ja. Og da måtte vi dra her hjemme fra 9, kanskje? Eller ta toget 9 til Gardermoen? Vi dro 8:30, var det ikke det? Jo. Da, i hvert fall, da gikk jeg hjemmefra. Ja. Jeg møtte deg, ja. Ja, og jeg hadde jo planlet at jeg skulle ha en time på meg, i hvert fall, og liksom, kanskje freshe meg på litt sånn, men det ble jeg til å gå på do, pusse tennene og spise noe kjapt. Rett ut av døra. Så takk Gud for at jeg pakket dagen før. Ja, det,
sånn får jeg pakker nå. Jeg må alltid pakke dagen før. Ja, men det må jeg jo. Fordi ja, men jeg er jo et planleggingsmenneske. Hvis jeg tenker alltid at noe ikke kommer til å gå, så da må jeg bare ha alt planlagt, liksom. Mm. Ja, og da var vi jo der med Jenny Sofier og Jan og Tonje. Og litt flere folk som var der. Vi bodde på Britannia. Å fy, det var luksus. Det var luksus. Fy søren. Jeg følte at jeg ikke passet inn der. Nei, det var litt sånn rart. Når jeg kom inn på rommet, så var det trangt, men stort på en måte. Ja, det føltes ut som en sånn lugar, skikkelig ja, luksuslugar, liksom. Ja, ja. Og det badet når jeg åpnet den døra, jeg bare... Altså, fy faen. Men nede bare, altså ved inngang så var det jo en sånn... Hva kalles det når en... Og ja, sånn som på Hotel Cæsar, sånn der, en fyr som står der sånn, nesten sånn bøtleraktig. Ja, som står utenfor liksom og ønsker velkommen. Jeg bare, flassatt og... Han hadde penstasen på hvertfall. Ja. Og da kommer vi og er litt sånn... Ja. Liksom, og jeg bare, å herregud. Og så hele lobbyen og hele hotellet er jo helt fantastisk. Ja, men det var insane. Det er som at det skulle vært i Tyrkia. Tyrkia? Ja, men Tyrkia er veldig sånn gull og pene ting. Ja, det er sant, ja. Marmor og... Og så finner vi ut at egentlig spaet er inkludert. Vi hadde ikke med bikini, vi. Og vi valgte å se på... Nidarosdomen? Ja, i stedet for. Ja, men vi hadde jo ikke noen bikini heller da. Vi måtte jo ha brukt penger på det, men... ja, når man får hotell gratis, så skulle det bare mangle egentlig. Ja. Men nei, det var digg. Og så hadde vi ikke så mye tid. Eller vi dro ut og så på Nidarosdomen. Turister som vi er. Mm-hmm. Spiste en god lunsj. Og så var det tilbake og fikse oss. Og vi tenker jo alltid at vi har jævla god tid når vi begynner 1,5 timer før vi skal møte opp. Men har vi ikke det? Nei, absolutt ikke. Det er hver gang. Men vi går sikkert inn med innstillingen at nå har vi god tid. Mm. Og så bare flyr tida. Ja, og så mot slutt så må man bare ha en sånn der stafett, ja. Nesten. Løper sånn, du starter med håret, jeg starter med trynet. Ja, alltid. Mm. Men ja, og så satt vi oss ned i lobbyen, og da var vi egentlig så mette at vi bare bestilte noen snacks. Appetizers. Yes, noe ost og noe skink og nachos, holdt jeg på å si. Noe ostebrett. Og noe, jeg tror det var sånn lefse nachos med guacamole. Ja, og jævla god hvertfall. Den var dritgod. Men jeg føler alt man tar på der blir til gull på en måte, ja. Eller, altså, faen, det er jo helt ekstra. Kunne lagt en Norvega på plata og bare ja. Det her smakte dyrt. Ja. Å herregud, snusken er altså så gæren nå. Du må roe deg ned. Det er fordi jeg kom. Ja. Og så drakk vi drinker, og alt av drikk og mat kom jo på rommet til en som jobber i Coca-Cola. Så vi benyttet oss av det, og bestilte jo som at det skulle vært gratis, og det var det jo. De drinkene gikk på høykant. Ja, det gjorde det. Drakk jo ikke å være tom før vi bare, en ny igjen. Nei. Og så var det å komme seg til location. Det var et jækla fint hus det også, eller bygg. Ja, der det var. Mm-hmm. Ja, faktisk. Jeg tenkte at det var en kirke av noe slag, jeg. Ja, det så helt sånn, så som en sånn prestegård, eller ja. Sånn gammel sånn orphan. Ja, men faktisk. Mm-hmm. Og så det taket inne i ja, andre etasje der. Oh, det var sånn amor og engler og... Ja, det var jo helt sånn gudsbilde oppi der. Ja, faktisk. Og ja, det var masse folk, for jeg ble... Altså, dette har jeg vært i Oslo før, så da var det jo veldig mye mer intimt enn det var nå, så jeg skjønte ingenting, jeg har stappet der. Men det var koselig, og det var bra stemning. Og så etter det dro vi på byen. Og tydeligvis Trondheims beste utested. Ja, med mye dop, ble vi fortalt. Ja, fire fine eller noe. Da ble vi fortalt at vi skulle holde for drikka vår, for å si det sånn. Ja. Og... jeg møtte Kristine Bremnes. Mm-hmm. Hvem husker når vi var i USA sammen og sånt? Fy faen, altså. Jeg vet ikke hvorfor, men jeg ble så glad på dine vegne. Altså bare, Amalie, det er Kristine jo. Ja. Ja, det er lenge siden. Jeg tror det er sånn 4-5 år siden vi så sist, ja. Mm-hmm. Og det var skikkelig koselig, og vi møtte jo så mange fine folk der. Erika, og altså... ja. Hvis jeg skulle nevnt alle, så hadde vi sittet her hele dag. Ja, masse herlige mennesker. Mm. Jeg koste meg skikkelig mye på den turen. Ja, så etter det, etter vi var på byen en stund, dro vi på Burger King.
prøvde å stappe oss det på kvelden. Jeg måtte spy først, fordi jeg var så kvalm. Ja. Men jeg var ikke liksom... Jeg vet ikke, jeg bare fikk ikke ned maten, så jeg måtte bare, nei, ta vi en spansk igjen. Skal vi nevne noe om han fyren, eller skal vi... Er det for too soon? Ja, vi kan jo kanskje det. Bare pønte litt på det? Ja, vi kan... Ok. Jo, jeg sier det. Ja, gjør det. Jeg hadde fått en DM sånn rundt sånn 3-2 tida på dagen, som var sånn, hei, jeg skal også dit, la meg forse med dere. Og så en time senere, for jeg hadde ikke sett denne meldingen før han sendte en ny igjen, for det har kommet mye meldingsforspørsler, for jeg følger han ikke, jeg vet ikke hvem det er. Men jeg så at det sto liksom at han var 0-2-er, og vi er 99-er, bare så det jeg har sagt. Og da en time senere får jeg en melding som er liksom spørsmålstegn, liksom, hallo, svar da, på en måte. Og jeg bare, så jeg tok jo screenshot, og så senere skulle jeg sjekke da, om han hadde sendt noe nytt, men da hadde han slettet alt. Han skjønte vel selv at det ble litt sånn, uff, nei. Ja, men altså, hyggelig at man liksom... Veldig hyggelig, altså, selvfølgelig, vi er jo åpne for å liksom bli kjent med nye folk også. Eneste var bare, ja, men vi er her en dag, vi har nok mennesker å forholde oss til. Vi er ikke kjent noe sted, holdt jeg på å si, så det var sånn rett inn og rett ut på en måte. Ja, for han her dro også fra Oslo. Men så kom vi dit, og så kommer det en gutt bort til meg etter hvert. Og så liksom, ja, det var det. Ja, jeg stod og pratet lenge, og så tenkte jeg sånn. Fordi at han begynte å komme bort hele tiden, eller han liksom følte etter oss, følte jeg. Veldig intens. Ja, han var liksom, plutselig på konserten stod han ved siden av meg, jeg liksom bare... Så at han var der lenge i sidesynet, og så til slutt snudde meg til henne, så var han sånn, nei, er det deg igjen? Jeg bare, stop playing. Så ble jeg liksom ikke helt, han spurte om vi skulle liksom dra ut på byen, og så var jeg litt sånn, ja, vi skal nok det. Fikk inn snappen min, og så liksom, ja, som at vi skulle miste hverandre. Han var jo der, altså, hvorfor skulle han si fra? Vi var jo, han var jo... En meter unna meg hele tiden. Men så dro vi ut, og da var han liksom fortsatt. Han følte etter, det var liksom bare en veninnegjeng som skulle ut liksom. Ja. Og han følte etter, helt alene. Han hadde jo en kompis med seg eller noe. Og så tenkte jeg sånn, faen, er det han? Og Erik bare, for så navnet på han. Jeg skal se om det er han. Og jeg bare, ok, her er DM, så hun bare, Det er han, jeg fikser det. Jeg sier at det her går ut, og vi skal hjem til deg. Nei, meg, og han kan ikke være med. Så nei, og jeg bare, ok. Og etter det så jeg han ikke da. Nei. Til vi skulle dra hjem i morgen, dagen etterpå med flyet. Ja. Og da var jeg helt sånn, kikket ikke på. Men det er egentlig hyggelig, det var bare litt sånn. Det er lov å si. Ja, vi kjenner jo ikke hverandre på en måte. Nei, og så på flyet, når vi kommer på flyet, så sitter han ikke så langt unna, og han ser jo at det er oss. Og så når vi skal av flyet, så sitter vi på helt til sist. Vi var det siste menneskene før hun flyvertina liksom, som gikk ut. Ja, fordi jeg hadde måttet legge baggen min opp i hylla, liksom mot, liksom motsatt vei av strømmen, når den går ut av flyet, så jeg måtte vente. Ja, vi måtte vente, og samme gjorde han. Og når vi da kom ut av flyet, så står han også der, på utsida med en kompis. Ja. Så vi følte jo litt den der... Jeg ble klein bare, fordi altså dagen før så var jeg full. Ikke at det skjedde noe, men jeg var liksom... Han var jo bare hyggelig og snill. Ja, ja, herregud, liksom. Det var jo ikke noe gærent med han i det hele tatt. Ikke noe gærent med han, vi bare hadde vårt å streame, liksom. Ja. Hadde ikke tid, rett og slett. Nei, så det var det. Og så dagen etterpå, fordi altså, vi var fyllesyke som faen, og Rebecca, hun sov jo på alle mulige måter hun kunne sove på vei hjem, som var bra, og når hun kom hjem også. Og, fordi jeg tror vi rakk å sove som 4 timer eller noe. Og så var det jo da fredagen, og da skulle vi jo cosplay Halloweenfest. Yes. Så da var du rett på igjen. Så det her er da min tredje drikkedag. Ja, det ble jo min 2-dagers da, men fy søren, jeg var så fullesjuk, og jeg sleit så med å komme meg i gang igjen. Ja. Men når jeg kom over den knerka, og dagen etter det igjen, altså på lørdagen, da var jeg helt fin. Jeg var ikke litt fullesjuk. Nei, selv. Da var jeg bare sånn sliten, liksom. Ja. Men vi kledde oss ut som... Målen. Oi, den var bra. Målen.
Så vi hadde the original ball-in maskene. Fordi jeg mistet jo min, som jeg sa i forrige episode. Men så fikk jeg jo en ny igjen, heldig som jeg var. Og så lånte vi to stykker av en som heter Marius. Og da er det da Rebecca og meg og Milda. Så, og vi klarte jo ikke å bestemme oss for hvem som var hvem av dem. Nei, så vi var litt alle mann ved. Ja. Men vi fikk mye, ja, vi fikk mye skryt for gjennomført antrekk. Ja, fikk også melding fra en fra Bålin, sa det var fett. Ja, ikke sant. Så, hva er det du har i kjeften, snusken? Mission complete. Han er som en nidig unge i dag. Ja, men det var veldig bra. Og så skulle vi på Heidis. Ja. Å, herregud. Og så står vi der, og Milda var så full, hun. Fordi når øya hennes går i kryss. Ja. Og hun sitter her sånn, ja, må vann. Da er jeg sånn, å fy faen, hun der. Nå er vi ferdig. Men hun er med på alt når hun er full. Jeg vet det. Alt. Kan si, nei, la oss boke en tur til København, så ja, ok. Ja, men mener du det? Vi gjør det igjen til. Ja. Så vi gikk til Heidis med hele gjengen, og så står vi i køen, jeg betaler for Rebecca og meg, og så i det jeg har betalt, så ser jeg at Milda ikke finner legget sitt. Så hun har mistet førerkortet sitt. Nei, men i det liksom, blir godkjent, så bare, jeg har ikke førerkort. Ja, jeg bare, ja. Hvordan skal jeg få tilbake pengene mine nå? Så de har jo ikke fått tilbake, ja. Det er helt normalt, men om, uansett, enten så hadde vi vært der en time, for jeg var ikke helt humør. Eller så dro vi hjem som vi gjorde, liksom. Ja. Så, altså... For meg så var det like greit. Det, altså, ja. Det gikk fint, sånn. Jeg måtte ikke på Heidis. Eneste som var litt kjipt, var at det kortet bare... Darning! Ja, bare pip! Så ferdig. For fader. Jeg må si en ting, fordi det er en ting jeg ikke skjønner hva jeg skal svare på. Altid i køer og sånn, eller alltid, det er ikke hver gang. Men så kan det komme bort en gutt eller noe som er sånn, det er alltid gutter, det er ingen jenter som sier det. Nei. Som er liksom, hvor har jeg sett deg før? Hva vil du om jeg skal svare? Ja. Jeg har så mange følger på Instagram, og så mange på YouTube. Startet først med YouTube også, men nå er jeg liksom litt mer sånn overalt. Prøver å henge, hva skal jeg si? Jeg sier jo bare... Ja. Jeg er influencer, så klart har du sett meg. Det er sånn, kan ikke si det, vet du. Nei, så jeg sier bare, jeg... Knulla mora di i går, jeg vet ikke. Jeg liker å tulle, så sier jeg, nei, jeg heter Margrethe, hvis folk spør, er det, heter du Amalie Olsen? Nei, det er Margrethe, for det er fylla navnet mitt. Ja, alter ego. Ja, skikkelig sånn der reing, en Margrethe. Ja. Margrethe Haugen, faktisk. For å være konkret. Yes. Så nei, det var vår helg. Rebecca overnatta hos meg, og vi hadde en... Koselig sånn lørdag, var det. Men det ble litt sånn spontant også etter byen. Vi bare gikk hjem, pratet, og så ble det, nei, ja. Skal vi fortsette den praten hjemme hos deg? Ja. Fordi hun bor jo, altså du bor jo, hun, sånn... 500 meter opp, liksom. Ja, ikke langt unna i det hele tatt. Så bare hjem og hente en bag, og så ha jentekveld. Det var koselig. Ja. Nei, det var det. Jeg har tenkt på noe vi kan snakke om. Som jeg lå bare plutselig klokka 2 på natta her om dagen. Jeg fikk ikke sove. Og var sånn, nabohistorier kan vi snakke om. Det er faktisk morsomt å høre på. Og jeg har masse fra Tønsberg også. Vil du take it away? Skal vi ta en gang? Du kan starte da, siden du har masse. Jeg har sånn super masse. Jeg kan ta fra Tønsberg. Dere som ikke har fått det med dere, holdt jeg på å si. Eller, ja. Så har jeg en leilighet der som jeg flyttet i. Når jeg kjøpte den, jeg var 19, sånn mars 2018 da, og så bodde jeg der til 2021, sommeren 2021, og det har skjedd mye der for å si det sånn. Så først, liksom det første året eller to jeg bodde der, så var det under meg, så begynte jeg å legge merke til når jeg satt i stua at jeg hørte liksom litt sånn, Og jeg bare, hva er dette for noe? Er det kjøleskapet mitt som jævler? Jeg var sikker på at kjøleskapet mitt lagde sånn lyd. Ja, men det er noen kjøleskap som lager sånn lyd. Ja, og mitt gjorde det. Ja. Og så tenkte jeg, det var sikkert kjøleskapet. Og så skrudde jeg TV-en etter hvert, for det her skjedde liksom hver dag nesten. Og da hørte jeg mye tydeligere sånn høy stønning fra en dame. Og så hørte jeg også fra en mann som var sånn, åh, åh. Nei. Jo.
Og så jeg bare, hva faen? Så jeg la meg ned på gulvet til slutt. Så hver gang det her kom, så husker jeg at Sille og jeg, som er en venninne av meg, eller venninne av oss, hun var masse hos meg i den perioden der, så vi la oss alltid ned på gulvet og hørte på. Ja. Og det er så kleint å møte på han som bor under meg da, hver gang, og vite at han liksom, han knuller som bare rakker hver dag. Og jeg hører alt. Så det var gøy. En annen ting er, det har skjedd to ganger at det har kommet folk hjem til meg, sånn barn. Ja. Det var en gang, jeg tror det var Milla og jeg, som hadde gått fra liksom farmannsredet. Og det var vinter og sånt, og så ser jeg, vi skal inn til liksom gata mi, og så ser jeg det står sånn 10-12 barn utenfor døra mi, som liksom står og ringer på meg. Hallo, Malia! Og jeg bare, oh my god, ja, jeg blir livredd. Koselig det at folk er interessert og viser at de bryr seg og kommer og hilser på deg på gata, men ikke følg deg hjem. Det er privatliv, det er safe place-et ditt. Ja, ja, det er liksom, det er privat, det er som ingen skal hjem hit bortsett fra de jeg inviterer. Mm-hmm. Og meg selv, det er hjemmet mitt liksom. Åpenbart. Og samme telefonnummer, det er privat. Sånn, mm-hmm. Ikke ring, det vet vi nå. Mm. Og det er liksom, ser de enda gata, så ser jeg hele den gjengen står der, så jeg bare, hva faen gjør jeg nå? Jeg bare blir så redd, for jeg synes unger er så jævlig klein nå. Ja. Hva skal jeg gjøre? Sånn, hei, beklager, men pell dere vekk. Altså, de hadde jo ikke tatt nei for et nei. Nei. De er jo unger, de er jo altså, i den alderen de var i. Shit kids, sorry. Ja. Så da løper vi liksom, jeg har jo ikke på meg den mest usynlige jakka heller. Jeg hadde på meg en North Face-jakka som er oransje. Ja, den oransje, ja. Som jobber i veivesen eller sånn. Så ser du liksom bare, vi løper opp da, og så hører vi, der er hun! Nei. Og løper etter meg, og vi bare springer opp i de gatene og gjemmer oss bak en sånn snøhebb, og det var ikke måte på. Det her er sånn hjemmesnekker av skrekkfilm på YouTube, det her. Jeg blir nervøs jeg snakker om det, så redd er jeg for barn. Uff. Så vi satt vel der og ventet en time, tror jeg, til vi så at det ikke var noen, for da kunne vi snike oss rundt på andre siden liksom, og se om de var der. Ja. Så til slutt så var de ikke der da. Men da fikk jeg høre av ei som var på bussen vår at hun jobbet på SFO eller noe. Og da hadde de planlagt det, at de skulle komme hjem til meg dagen etterpå også. Nei. Jo. Så det var liksom, så hun fikk sagt sånn, det er ikke lov liksom. Ja. Og ikke gjør det. Nei, herregud. Neste historie av barn som kom hjem til meg, denne var litt mer ekkel, synes jeg. Fordi jeg sto og sminket meg. Nei, vi skulle ut. Det var på en lørdag. Jeg sto og så føna håret og sånt, og det tar en evighet, men det fake håret mitt. Og så er liksom badet rett ved gangen, eller altså ved utgangsdøra til liksom inn til leiligheten min da. Mm. Og jeg bodde i 3. etasje. Og veldig sånn koselig sted. Det er ikke noe sånn svær blokk. Det er liksom, jeg tror det var, ja, sånn 6 eller 8 leiligheter eller noe sånt. Mm. 7 leiligheter, ja, husker ikke helt. Og alle var liksom voksne folk, det var ingen på min alder. Og så hører jeg at det ringer på, og det ringer på, og det ringer på, og det ringer på. Jeg sjekker jo SnapMap en gang, sånn, er det noen utenfor noen som jeg kjenner, som kanskje liksom ikke har strøm på telefonen og vi inn til meg, da lade eller hva enn. Nei da, det var ikke noen der. Jeg tør jo ikke å ta den telefonen til ringklokka mi før liksom, etter hvert så tar jeg den av og hører, og da hører jeg det er liksom bittesmå jenter da, sånn, vet ikke, de må ha vært sånn 11-12 eller noe da. Mm. Og bare sånn, Amalie, Amalie, er du der? Hallo, kan du lukke opp? Amalie, vi kommer nå, vi er her. Og jeg bare, hva faen, jeg har ikke invitert, vi er her, jeg har ikke invitert til noe type, for det jeg ikke har fått med meg. Ja. Og jeg bare legger på alt jeg på å si. Og det ringer, og det ringer, og det ringer, og det ringer. Og så, du vet, og jeg står og føner håret. Mm. Og så vet du når du liksom hører at noen går opp trappa. Du liksom kjenner på deg at nå kommer det noen. Mm. Og så skruer jeg, og så hører jeg de trapper opp. Og de banker på den døra inn til leiligheten min. Og jeg bare, ok, rart. Og så begynner de å dra i håndtaket, de drar hardt. De er sånn, Amalie, vi er her, kan du lokke opp? Liksom som at jeg er invitert. Ja. Og så sjekker jeg Instagram for å sjekke om de har sendt noen meldinger. Og da var det fra dagen før, så hadde jeg fått en melding av en jente som har Instagram. Så hun kan jo ikke være så liten, liksom. Nei. For det stod sånn, jeg skal til Oslo i morgen, hyggelig om vi kan møtes eller noe annet. Og så står det på nytt, vi er her nå, vi er utenfor nå. Jeg bare, hva faen? Og da står jeg der da, og da tør jo ikke jeg å gå ut før jeg
nødt til det. Og jeg måtte jo egentlig på butikken og kjøpe drikk og sånt da. Turte jo ikke det resten av Tanja da. Måtte jo få noen til å kjøpe det for meg. Sånn. Uff, herregud. Så det synes jeg ikke er greit i det hele tatt når folk kommer hjem. Og jeg vet liksom, Isabelle Eriksen har hatt store problemer med barn som kommer hjem til henne, liksom. Hun har jo kikkehull også i døra, så hun kan jo se dem. De kommer seg inn. Og jeg har sagt ifra til det bordeslaget mitt så mange ganger, sånn, ikke slepp inn folk som sier de skal til meg. Ja. Hvis de skal til meg, så åpner jeg døra selv. Ja, så, da vet du om det, liksom. Ja. Og siste historien fra Tønsberg er, det var en kveld, klokka var ett da, på en torsdag, på natta, liksom. Og så hører jeg det er noe haraball i bakgrunnen, og en full jævla mann som går rundt og banner og holder på. Og så hører jeg det ringe på, og jeg ligger jo stiv som en stokk i senga her, sånn, hvem er det som skal til meg nå? Og det ringte masse på, liksom. På, det er jo normalt når man bor i leilighetsblokk, at folk ringer på klokka, det er bare for pur faen, egentlig. Og det ringte på, ringte på, ringte på, og jeg liksom bare sjekket snapp igjen, sånn, er det en full kompis eller veninne som bare trenger lader? Ja. Neida, det var ikke det. Du hadde ikke hatt en full kompis som stod gævla i bakgården, liksom? Nei, nei. Men jeg var jo usikker på om det kunne vært han eller hun, ikke sant? For jeg har jo kompiser som har ringt på visiter, sånn som Johan, for eksempel. Og så tenker jeg ikke noe over det, og så hører jeg bare, det tramper så jævlig hardt i den gangen utenfor. Og jeg bare, hva er det som skjer? Og så hører jeg, og da begynner det sånn, dun, dun, dun. Det er ikke sånn hyggelig bang, sånn, dun, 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 dun. Det er sånn, bum, bum, slepp meg inn. Det er som et troll. Og jeg bare, å nei, nå kommer trollet fra Gudbrandsdalen og tar meg. Og da, jeg er ikke kristen. Nei. Jeg er kristen da. Og så begynner han, og så drar jeg håndtaket, og det var aggressivt. Det var sånn, han dro og holdt på, og liksom hele døra gikk sånn, for det er jo som regel en liten sånn ekstra, så må man dra ekstra inn. Den gikk bare ut og inn og ut og inn, og jeg bare, hva er det her for noe? Herregud, så ekkelt. Ja, og hørte bare, for faen, slepp meg inn da, for faen, jævla hore. Og jeg bare, hvem er ute etter meg nå? Hvem er det jeg ligger med som er eksen til noen, eller et eller annet sånt nå? Men det løste seg til slutt. Det var tydeligvis en som bodde liksom i A eller B eller C-bygget da, og hadde glemt nøkkelen sin. Og da skrev jeg bare i den gruppa at det går an å oppføre seg hvis man skal ha hjelp til å komme seg hjem. Ja. Fordi jeg slipper ikke inn noen som oppfører seg sånn. Nei. Nei. Så skummelt da, herregud. Ja, og han som bodde over gangen for meg, han var jo, eller han er noen eldre, nei, noen år eldre enn oss. Og han er jo så redd for sånn, så han, jeg sendte han meldingen, jeg bare, hvem er det? Er det en kompis av deg eller noe? Han bare, han er ikke, jeg ligger under sofaen. Eller jeg ligger liksom borte, helt borte i sofaen. Jeg er livredd. Og jeg bare, å herregud. Er det han jeg kjenner? Som er kompisen til broren min? Ja, ja. Han fra Annebu. Neida. Herregud, stakkar. Så det var det jeg hadde oppgitt på. Jeg hadde vært livredd selv. Ja, men en annen ting også. Jeg må bare si det når jeg snakker om den naboen min. Han er dritkul. Altså, vi... Det er den eneste naboen jeg liksom har tatt kontakt med hvis det har vært noe sånt, fordi jeg har ikke kjent de andre. Og så var det rett før jeg flyttet, så flyttet jo også snusken til meg. Og det er et tak fra liksom, jeg har en liten veranda, en liten balkong på 5 kvadrat kanskje. Og der er jo døra ute, den er jo på soverommet mitt, og på sommeren er det dritvarmt. Og liksom fra balkongen så er det tak over til vinduet hans, til soverommet hans. Og jeg hadde satt en sånn svær sånn flyttepose foran den balkongdøra. Men katta hadde faen meg klart å klatre over den, opp på taket og inn vinduet til naboen. Ja. Han hadde jo pisset i buksa, han våknet opp til at en katt stod sånn. Hva faen? Wrong apartment. Herregud, men han hadde kommet seg tilbake nå, for jeg hadde jo ikke våknet. Nei. Men han hadde gjort det en gang jeg var våken, og da sto jeg bestemor der og var sånn, snusken, kom her, for det er jo dritlangt ned, liksom. Ja. Det er 3. etasje. Og han er gammel også, han hadde ikke klart å sprette opp igjen, liksom. Han hadde stryket med. Nei, nå ble det varmt her. Nok om meg, nå er det deg. Ja, jeg har jo... Når jeg bodde i Annebø, så hadde vi sånn, hva heter det? To leiligheter i ett
bygg. Sånn rekke... Tomannsbolig. Ja. Ja. Så da er det vi i den ene leiligheten, og så naboen i den ved siden av da. Så det er vegg til vegg naboen på en måte. Ja. Og der har jeg hørt litt historier også, sånn... Det var en gang, mamma var i Polen, og jeg var ikke hjemme en gang. Mm-hmm. Og han hadde... Ja, han hadde sendt da naboklager, eller sendt melding til mamma, og kjeftet sånn, ja, nå er det full fest der, og det er sånn, lyset var av, det var tomt, døra er låst. Var ikke hjemme? Nei, og klaga på at det var spilt musikk til langt på natt, og det var ikke måte på da. Og mamma bare, hæ, har du vært hjemme, liksom, uten at jeg visste? Jeg bare, nei, hvordan skal jeg få til det, liksom? Ja. Og... Så han har liksom, tror han har innbilt seg ting da, eller at det har vært noen andre naboer eller noe, men det har vært da dunkemusikk, sånn fem på natta, og det har ikke vært måte på. Vært, hva? Ja, ja, ja. Spøker? Burde få Lilly Bendris over? Også en annen historie. Mamma var da, hadde vært på jobb, var hjemme helt alene. Hun bråker jo ingenting, hun er så stille, hun er den beste naboen du kan ha, liksom. Ja. Og så hadde hun ligget og sovet, for hun legger seg tidlig. Altid, hun kan legge seg sånn 8-9, liksom. Sjukt. Hver dag, fordi at hun står opp drittidlig for å dra på jobb dagen etter. Mm-hmm. Hun skulle jo også på jobb dagen etter, så hun legger seg tidlig, sover. Og så får hun da melding av enten han eller hun som eier leiligheten, litt usikker. Som eier vår leilighet på en måte. Ja. At han hadde hørt at det var eller han hadde skrevet det er lov å kose seg, men husk at du har naboer eller noe sånt nå. Og da hadde han da ment at det hadde vært stønnelyder og sånne ting fra leiligheten. Da var det full action. Altså, mamma ligger og sover liksom. Det er sånn, ja. Hva i all verden er det som skjer? Jeg tror ikke hun gjør det i søvne, eller? Det er ganske sykt i hvert fall. Og da skal hun stønne høyt også, ja, liksom. Ja, ja. Det er morra mi selvfølgelig ikke, liksom. Mm. Og hun også, da begynte hun å bli forbannet. Sånn, nå er det faen meg nok, liksom. Ja, for hun er single. Ja, ja, ja. Mm. Hun er single og jobber 24-7 og passer på meg og lillebroren min, liksom. Mm. Ikke passer på meg, men ja. Gjorde. Gjorde. Nei, så... Ja, det var... Da ble hun litt sånn trekt, sånn... Hva? Er det her? Det her skal ikke jeg ha på meg, liksom. Ja. Fy søren, på en måte. Så hun svarte noe tilbake. Jeg husker ikke helt hva det var, men det er sånn... Tenk å innbilde seg det, liksom. Fest til langt på natt. Det er bekkmørkt hjemme, liksom. Folk er ikke hjemme. Og så når folk ligger og sover, liksom. Ja. Så har han hørt liksom stønnelyder, og det har vært full omgang, liksom. Han må jo ha noe... Kanskje er noe sjukisk? Ja, sjukisk. Et eller annet. Sjukisk. Jeg tror ikke... Jeg skal ikke gå så veldig mye inn på det, men... Nei. Jeg tror ikke han var helt i sine fulle fem. Nei. Men hva faen? Sånn. Ja. Tenk å bare få for seg at naboen har full fest, og så... Ja. Og så... Ja. Nei, Gud, da ble jeg skikkelig sjokka når jeg fikk høre det. Ja. Jeg har også fått klager sånn... Når jeg kom hjem fra skolen da, og klokka har vært sånn 3-4, mm. og så har jeg støvsuget hjemme, hatt på, vi har jo ikke noen basshøytaler hjemme i det hele tatt, så vi har bare vanlige høytaler som man plugger til TV-en på en måte. Ja. Så hørte jeg på musikk da, det var, altså jeg skal jo ikke si at det var ikke kjempehøyt heller liksom, men det var sånn at jeg så vidt hørte det over støvsugeren. Ja. Da kom han og banka på døra klokka 4 på dagen og klage over at han bare, kan du dempe musikken, eller? Det er sånn, du kan klage etter 11 på kvelden, takk, ha det. Ja, eller flytt i enemannsbolig hvis ja. Du ikke takler at du har naboer, ja. På en måte. Ja, det er sånn, du valgte det her selv, liksom du bor, du vet at du bor i en liksom vegg-til-vegg-leilighet. Ja. Så jeg fikk ikke lov til å høre på musikk engang midt på dagen. Han er en sånn der irriterende pappa. Ja, vi fikk ikke lov til å bråke i det helt tatt, liksom. Ja, men
Eller, har, men fikk mamman din noen klager sånn at eieren sa ifra til mora di liksom? Han har, tror han hadde sendt en melding eller noe. Ikke angående det, jo aldri etter det så tørte jeg jo ikke å spille noe musikk, jeg. Hørte på telefon, det var det høyeste jeg kunne ha på liksom. Telefon. Jeg hadde sikkert kommet inn om da også, hvis jeg hadde hatt fullt på telefon. Jeg hadde dømt musikken. Ja, helt sikkert. Da har du lydsensitiv, ass. Og da har du høysensitiv på ekte. Å, faen. Så nei, jeg tror kanskje han hadde prøvd å sende melding til hun, eieren, og så sendt melding til mamma igjen. Og da har hun vært sånn, det, mulig det var den gangen hun var i Polen, ja, for å besøke storebroren min. Og da var hun sånn, hvordan? Det er ingen hjemme. Nei. Døra er lost, jeg er den eneste med nøkkel liksom. Tror det spøker i huet på han. Ja, men kanskje noe mer. Noe mer. Nei. Nei, jeg har ikke fått noen musikkklager. Nei. En gang, men det var fordi da hadde vi jo nars til langt på morgenen, og så sa naboen ifra sånn, bare kose seg, men jeg skal på jobb tidlig i morgen, så ja, kanskje det kan skru ned to hakk. Og det er jo, så fair. Det ja, og, er veldig fair. Men jeg hadde jo ikke sett det i meldingen. Nei. Så dagen etterpå så var jeg sånn, herregud, sorry, gikk det fint? Eller han bare, ja, ja, jeg tror det ble stillhet, så kunne jeg slokna med en gang. Ja, okay. Det gikk jo fint. Ja, det var bra. Nei, altså, han har vært en fin nabo sånn sett, liksom utenom de patetiske klagene, men ja, vært en fin nabo, liksom sånn, han bruker jo aldri eller noe sånt, noe stille og rolig. Nei, det har tatt seg ut. Ja. Så han var litt snill da, han hjalp oss å klippe plen noen ganger. Ja. Hvis vi hadde for lang plen, for vi hadde jo ikke skille helt hele hagen. Ja. Så hvis vårt ble for langt, så irriterte det kanskje han da, så han klippte meg. Og så det jo. Helt sikkert. Ja, det er koselig da. Ja. Har du noen flere historier? Hvor andre steder har jeg bodd da? Jeg har jo noen de kirkeklokkene ved deg. Ja, nå ja. Ja, det er jo ikke noen nabo, men det er kirkeklokker. Ja, nei, der jeg bor nå, så er det jo kirker overalt. Ja, og det er kirkeklokkene rett ved siden av meg også. Hva er det? Sankt Sunnivas... Ja, nå skal ikke jeg dele for mye, men... Nå bor vi der! Yes. Nei, men det er den ved Edvard Munch VGS. Den kjerka rett ved der, er det ikke den du mener? Den som står midt i krysset der. Er det VGS der? Ja. Åja. Oh, ja, da er det rett i krysset der i hvert fall. Mm. Og den plinger jo hele dagen lang. Ja. Og det er så høyt også, og jeg hører de klokkene, og så fort jeg åpner vinduet mitt på soverommet da, så er det jo... Jeg kunne sikkert fått naboklager for det, liksom. Du sitter i en gudstjeneste på ditt eget rom. Ja, på ekte. Du delte deg på giftermål og døping og gudstjenester og alt. Fått med meg alt. Begravelser og... Ja. Og så er det sånn, det verste er at det er verst på søndager. Når jeg ligger fyllesyk da, så er det ding, ding, og den plinger i 3 minutter. Ja. Åh, ikke sant. Ja. Så ja. Jeg har vært litt redd for at naboene mine M&M, kan ikke si fulle navn, for det er faktisk det de heter, så jeg kan bare si M&M. M&M. Det er jo flere som bor der, men jeg er ganske sikker på at det er en sånn kommunal bolig, hvor det er alkohol og litt narkotika, litt sånn, altså folk som trenger hjelp da. Mm. Og det er veldig fint, og jeg tror... Det også bor noen sykepleiere eller sånn hjelpere. Altså jeg vet ikke hva det kalles, sykepleiere eller noe. Bor liksom, ja, de bor liksom i samme bygg. Og når jeg flyttet hit så var det helt ekstremt. Det var kjefting og gnåling og musikk. Altså til alle tiders døgn, holdt jeg på å si. Det var så drøyt, men jeg synes ikke det var plagsomt, fordi... Jeg synes det var så spennende når de drev å kjefte på hverandre. Ja, men du synes det var gøy i starten, for du var, når du er helt ny i Oslo, ja, ja, og så bare, vet du hva, nå bor jeg i storbyen der, liksom. Ja. Kos og så, å få med deg litt drama i bakhåren. Ja, og så deler vi jo bakhåren, det er bare et gjerde imellom, så jeg kunne jo se alt også, nesten. Men også var det liksom perioder jeg våkna klokka 6 på morgenen, at de spilte Baby Shark og Kaptein Sabeltan, og da ble jeg litt sånn, hva faen. Også, ok, nå holder jeg. Ja, og så plutselig var det Billie Jean med Michael Jackson, og så... Eminem. Holdt jeg på å si Eminem, men, Eminem. Ja, det, er også, det er jo faktisk litt bra da. Så det er sånn, det er fair. Ja, ja, det er masse forskjellig musikk. Jazz og tekno og alt. Og det var det har vært stille så lenge nå, så jeg, for det var liksom hele tiden. Så jeg var sikker på sånn, har de flettet, eller har de stryket med, eller hva skjer. Men nei, her forrige uke så ble jeg vekt sånn klokka 4 på morgenen av full tekno. Ja.
Og det stoppet før jeg hadde våkna igjen, men det var liksom sånn, hva i helvete? Tekno klokka 4 på morgenen. Måtte stå på. Og så det litt, har det vært litt kjefting nå da, så jeg hører da. Og jeg møtte hun på bussen før også. Jeg møtte hun i gata når jeg gikk med Camilla for å kjøpe Halloween-kostyme. Ja, du gjorde det. Så møtte jeg jo i gata, og så liksom etterpå så dulta jeg bort til Camilla bare, det der var M. Ja, hadde på bare, samme jakka. Du må jo si fra før da, jeg kan ikke si sånn, å, se der, det er jo den personen liksom. Nei, men han som bodde her før meg, han sa til meg at hvis man møter blikket henne, så skriker hun hore til deg. Så jeg tror kanskje det er best for at Camilla ikke så det, for hun hadde følt seg truffet. Nei, det gjør du noe. Det hadde vel jeg også. Ja, og jeg. Men det er jo ordentlig til naboer det. Jeg ville faktisk hørt på de to krangle enn de kirkeklokkene ved meg. Ja, jeg vet det, helt enig. Åh, men nå har han over meg begynt å spille sånn skikkelig tekno. Og det er liksom, det er så dårlig musikk. Nei, men det, ja, men det er høyt og den bassen boom. Ja, og det er liksom, det er samme lyden i 4, 5, 6 minutter konstant. Det er liksom Og da blir det tortur opp hjernen min, merker jeg. Så kos deg du. Men jeg bare skulle ønske du hadde litt bedre musikksmak. Men du er faktisk en ordentlig nabo da, fordi du klager ikke ingenting. Nei, hva skal jeg klage på? Det er jo fint å ikke ha klaget, så man kan bruke kvota litt ekstra. Ja, men sånn tenker jeg også. Men da er vi unge da, så vi er jo bare 16. Åh, jeg må fortelle om en ting. Jeg fikk jo opp, var du med da? Dette forse jeg la ut av for litt siden, og jeg ble skjelt ut. Da var du kanskje ikke, det, nei, det var i 2019 eller noe. I Oslo. Til Nei, nå må du fortelle, jeg ringer ikke noe bjelle. Ja, jeg fikk opp på minner nå for noen dager siden. Og da, fra et forse jeg var på i 2019 i Oslo, 2019-2020, og før korona i hvert fall. Jeg hadde blitt invitert av en jeg kjenner litt og sånt, så tenkte jeg det hadde vært gøy å dra ut sammen. Og da ble vi invitert på guttafors. Da var det vel Milda, Camilla, meg og Synne. Jeg tror ikke du var med. Nei. Var det her i 2019? Ja, jeg tror det. Ja, da var jeg i militæret. Ja, ikke sant. Og så satt vi der, var litt sånn nervøse. Og så koset vi oss, litt sånn klein start. Du er masse nye folk, det er litt sånn, hei, vær så. Ja. Og så kommer det brasende inn en av de som bor der etter hvert da. Så full. Og for å beskrive litt hvordan han så ut da, om jeg får lov til det. Veldig sånn vestkant-type med skinny jeans og hvit poloskjorte. Og vaffeljakka på. Snakker veldig sånn her i hvert fall. Og da kommer han inn, og han er jo aggressiv. Så du merker på hele han at han er full. Han kommer jo valsen inn døra og er sånn, er det noen spritt? Jeg har fått noen spritt her. Vi bare, ja, hvem er dette da? Hilser så vidt på ham, men han var liksom slapp i håndtrykket. Liksom, jeg bare, ja, dette blir gøy. Setter han seg ned, og så finner han ut at jeg er influencer. Og han sitter altså og kjefter på meg i over en halvtime, tror jeg. Og han snakker ikke til meg engang. Han snakker om meg, som at jeg ikke var der. Så sitter jeg der midt i dritten, da. Og er sånn, jeg sitter her. Ja, men jeg sitter fortsatt her. Er, sånn, er hun klar over hvordan kraft hun har? Hun er som Hitler, da. Hun fikk, altså, han sammenlignet meg med Hitler. Nei, fy faen. For da han mente at jeg kunne påvirke folk sånn som Hitler gjorde. Er hun klar over men jeg sitter jo her. På en måte hvilken liksom, jeg sitter her. Hvilken skare, hvilken liksom, altså, flokk, la oss si, mengde hun måtte påvirke. Skjønner hun egentlig hva det handler om? Jeg sitter fortsatt her. Føler hun at hun fremmer gode verdier? Hun har hatt sosiologi og antropologi, så hun har jo... Og jeg bare, men jeg tror ikke du... Nå vet ikke du hvem jeg er. Du har ikke sett hva jeg legger ut. Hvordan kan du påstå noe sånt? Ja. Ja. Så da satt vi der da, og jeg holdt jo kjeft, for jeg ble jo helt sånn satt ut først. Og Camilla og alle sitter jo og snakker for meg da, fordi han gidder jo ikke å høre på meg. Han ser jo ikke på meg engang. Han er, jeg er ikke der. De andre måtte jo kommunisere for meg. Og det var så mye dritt, og jeg bare, hva i helvete? Så det er det beste forskjell jeg har vært på. Hva er det? Noen mennesker? Hun er så spesielt hvordan liksom... Fordi jeg husker Camilla sa sånn... Hun har gjort en kampanje med Ikke Greit, hvor det var sånn og sånn og sånn, mot hatkommentarer, bla bla bla, jobbet med UNICEF, hun gjør ditten og datten, hun står for ditten og datten, liksom sånn,
ga masse eksempler på ting jeg har gjort. Og da var han etter hvert sånn, åja, ja, det er jo bra da, men fortsatt da. Ja. Og så, og jeg bare, hva er det du har imot meg? Ja. Vi kunne ta det på nytt og hilst, og så liksom men tatt det på nytt. Men jeg tror han hadde fordommer generelt. Ja, ja. Ikke kjente deg liksom. Han sammenlignet meg jo med veldig mange influensere som ikke jeg vil sammenligne meg selv med. Mm. Som kanskje står for litt andre ting enn meg. Mm. Så ja, nei, det var artig. Det var kjempegøy, jeg husker det. Litt av en ting. Men det er også litt gøy med det. Så jeg synes det også er litt spennende med folk som plutselig skal hakke på deg. Fordi det er noe som skjer på det forse. Og så er det sånn, jeg tar det ikke personlig, for jeg kjenner den jo ikke. Nei. Så jeg sitter jo der og er liksom, dette var gøy. Ja. Gi meg noe mer, men han var ikke saklig. Nei, ikke sant. Det som er irriterende. Hadde det vært det, så hadde det vært en god samtale, altså. Nei, men jeg synes også det er litt gøy med folk som bare babler i vei. Altså, de har ikke noe, de er ikke saklige, som du sier, da. Ja. Det er sånn, da er det i hvert fall gøy å argumentere med dem, fordi at de bare blåser ut av ingenting, liksom. De sitter jo bare og sier mora di og kapp, og er sånn, ja. Eller hvem spurte? Hvem spurte? Ja, hvorfor sitter du og spør meg da, hvis ikke du spurte? En word. På en måte. Vi kan avslutte med noen flauser, da. Eller en flausevær. Siden du har så lyst til å fortelle hva du har så flau for. Yeah. Kjør. Når vi hadde dekknavnsslipp. den vrir seg. Så var det en liten knøtt av en gutt som kom fra NRK. Det her husker jeg ikke, du må fortelle meg. Jo, du husker det så jævlig godt. Liten knøtt av en gutt. Ja, det var en gutt som kom fra... Kan vi si hvem serien han spilte i? Ja, en barneserie, Zombie Lars. Sier ikke hvem av de, men det er en eller annen fra Zombie Lars. Ja, jeg vet ikke hvem han er, eller hva han var, eller noe sånt. Jeg vet ikke hvem det er enda, liksom. Nei, det var bare fordi jeg hadde sett på barntil at jeg visste. Ok. Nei, i hvert fall, det kom en fyr fra NRK, skulle ta noen bilder og noen greier. Eller intervjue oss, eller hva var det? Hockeypeiling. Nei, han var der i hvert fall. Ja, ja. Plutselig da på slutten, før vi skulle gå til publikum på en måte, på dekknavnsslippet vårt, så finner vi ut at nei, nå skal vi leke Nora og William fra Skam. Så vi har en liten videosnutt av det også at, ja, to jeg, to forskjellige. At jeg bare, hva var det for noe? Det var sånn, ah, William. Ja, du skulle bare, ah, William. Og så står han sånn, han med munnen åpen og er sånn. Og jeg går inn, vet du, for klinings med den lille gutten. Han er jo mange år yngre nå, så vel? Ja. Han var liten. Jeg følte det var nesten litt sexual harassment, det der også. Jeg tror kanskje han er liksom rundt 01-03-kullet, da. Jeg håper det var, jeg håper ikke det var yngre, men ikke yngre enn det, nei, gud, og gikk jo barneskolen, da. Ja. Nei, i hvert fall, og jeg gikk inn for den kliningsen, og jeg spiste. Opp gutten, ja, jeg gavla over hele trynet hans. Og hvis han hadde klidet og filmet alt, og så, hva fikk jeg for meg i huet egentlig? Jeg vet da faen, ja, men det er mye du finner på. Det er spontant. Og vi filmet, det var ikke, du gjorde ikke bare en gang. Fordi jeg tok to takes, jeg hadde to forskjellige videoer. Å nei. Du gjorde det to ganger. Oi, det var verre, ja. Ja. Verre enn jeg trodde. Knyter det seg noe jævlig nå, ja, eller? Ja, åh. Fikk jeg magakni på. Nei, så jeg spiste jo opp gutten, stakkars. Han fikk jo sikkert traumer, men han så ut som han gliste fra øret til øret. Var du ikke fornøyd? Det var en eldre jente som kysset meg. En kommende russ. Hans første kyss. Ja, Tom Thea var hans første kyss. Kom hjem til mamma. Jeg ble spist opp. Men det skjedde jo noe annet der. Noen trodde... Var det Synne som trodde det? Det var jo en som sa sånn, hadde lagt ut et bilde av oss fra slippet. Så er det en som skriver, åh, er det Petter Sjurstedt? Og så var det bildet av deg. Det er Synne. Venninna til Synne, eller kusina, eller hva det var, hadde sendt en melding til Synne da. Fordi det var et bilde av meg i crowden, eller et eller annet. Ja, noe sånt. Og så bare, åh, var det Petter Sjurstedt? Og så er det for meg meg, med bandana og fletter. Det ble litt sånn take back a step der, ja. Det hadde lov til å bli fornærmet, altså. Ja, jeg ble litt skuffet. Jeg ble faktisk litt sånn småforbannet med en gang. Faen. Ja, det hadde jeg blitt også. Ja. For det første, du er jo ikke gutt. Nei. For det, ja, nei. Det, herregud. Det gjorde seg, da. Han var der, han, da.
Etter det har jeg ikke vært meg selv. Nei. Og gått lange runder med seg selv etter den hendelsen der, for å si det sånn. Mange timer med tenking. Og gå inn i meg selv. Jobba hardt, du har gått til terapeut, psykolog, coach og veileder hun. Hva enn man kan få tak i. Til og med til et medium. Fjerne ekle, mørke spirits. Yes. Jeg lufta med røkelse. Ja, herregud. Jeg har ikke noe flaut. Det eneste flaut er som... Jo. Det var jo en periode, altså når han, Hugo Boss... Ja. Ja. Hugo Boss, han heter ikke Hugo Boss, men jeg kaller han det. Det var en svenske, som ikke jeg visste om da, var jo på treninga. På trener da hvor jeg trente. Og det var i våres. Og jeg synes han var så kjekk. Han trente hver jævla time jeg var der. Mm. Han var der hver dag. Og jeg var sånn, altså, så mange folk, og det eneste jeg ser er deg, tenkte jeg bare. Og så var det en gang, fordi jeg var liksom sånn, sa hele tiden til meg selv sånn, ok, hvis ikke... Jeg har fått sagt noe til ham før denne uka her er omme, så skal jeg spørre han hva han heter. Det er creds. Ja. Og så var det en av de gangene før, altså når jeg prøvde liksom, så skulle jeg stelle meg ved siden av han. Altså på racken ved siden av han. Stelle meg og gjøre meg klar. Og der så kommer en jente bort til meg da, og var sånn, jeg vet ikke om du sa det, men vannflaska mi står der. Jeg har liksom tatt den her, jeg. Så bare, her. Tara headsetet på, hva sa du? Nei, jeg står her. Og jeg bare, ja, oi, fuck, jeg så ikke det. Hun bare, nei, bare, jeg skal bare hente vekter og sånt, skjønner du? Jeg bare, ja, ja. Kranger dere om plassen? Og så, ja. Jeg visste jo ikke at jeg så ikke den vannflaska, jeg. Var Mo tenkte det samme som deg, eller at hun helt også sikkert. Var sånn? Helt sikkert. Det var sånn, jeg skal stå her nå. Nei, da, så jeg vet ikke om han fikk det med seg, men... Nei, da gikk jeg skamfullt og flyttet meg til et sted han ikke kunne se meg, i hvert fall. Uff. Men det kan jeg snakke om en annen gang, den historien med Hugo Boss, for den spennende sted. Det er ikke så mye action, men det er action i form av tøffhet fra min side. Ja. Stolt av den, da kan vi ta neste episode. Ja. Oi, Linus fikk da på Tinder. Gi en superlike, da. Gi superlike. Hvis ikke du gjør noe, så er... Gi superlike. Nei. Nei, jeg har ikke. Han har brukt den opp for i dag, han. Nei, jeg har ikke gått. Du får det innimellom med vanlig også. Ja, ja. Nei, men jeg tenker at med den superliken som ikke gikk gjennom, så kan vi avslutte. Ja. Takk for deg. Takk for meg. Takk for at jeg kunne komme. Jo, vær så god, det var så meget. Takk. Jeg har brukt så mye energi på deg nå at fy faen, da burde du være fornøyd. Skal jeg rett hjem, legge meg i senga. Nå skal jeg punge ut den her. Punge ut lespen. Ja, jeg får betalt, ikke sant? Ja, ja, i natura. Neida, det går fint, det er faren din som betaler meg uansett. Å, herregud. Jeg vet ikke om noe, det kan ikke toppe det jeg skal si nå, men... Trommevirvel. Nei, det jeg skal si topper ikke det du sa. Åja. Ja, jeg ville bare si at husk å rate podcasten på Spotify, for det er veldig hyggelig for meg da. Det hjelper meg, egentlig, det er derfor. Og så hør på den her på YouTube hvis du ser den på Spotify, og den andre veien rundt gidder jeg ikke å si, for det er kjedelig. Ha det! Hei, ha det, hei, hei, hei.